Fra humortrioen KLM på at de var utelatt fra NRKs nye serie Norsk humor. Samtidig er de to andre medlemmene av KLM, Trond Kirkevåg og Knut Lystad, i full gang med innspillingen av en ny humorserie. Dette har vi laget sånn at vi kan ta, altså elementene kan tas fra hverandre sånn at det kan komme til overalt, ikke sant? Vi har jo setene. Disse setene er for øvrig fra en ekte. Fra settet til sin nye serie Luftens helter registrerer Jon Skolmen og to av medlemmene i Norges mest seilivede humortrio KLM at de er utelatt fra NRKs dokumentarserie om norsk humor. Vi har jo akkurat hatt tre halvtimer med på Riksarkivet med det beste av det vi har gjort i forbindelse med 30-årsjubileet, så det er vel derfor da. Det er grenser på hvor mye vi kan sende av KLM også. Så. Jeg synes det taler for seg selv, det som står. For ikke å si det som ikke står. Og ikke sies. Altså, ikke medlem av KLM, så synes jeg det er merkelig. Jeg har også hørt om det først nå. Ja, det synes jeg faktisk. Men. Dem om det. Ok, da tar vi bare en runde for deg da. Vær så god. For akkurat nå har de mer enn nok med opptakene til Luftens helter. TV-serien handler om et svært lite flyselskap, nærmere bestemt ett fly, som skal ta opp konkurransen med SAS på ruta Oslo-Bergen. Knut Lystad og Jon Skolmen er piloter. Og så har de kapret av den beste mekanikeren i norsk luftfartshistorie. Det er Jojo. Jojo, som de representerer sånn. Vi foretar alle servicer og alt ettersyn av flyet i lufta. Han lapper hjulene over Hardangervidda, for da slipper å jekke opp flyet. Det er veldig ordentlig. Luftkjøling der, som vi da bare stapper opp i underbuksene for å få varme over fjellet. Litt forskjellig. Her har brukt, som vi ser, en eneste fly i verden som har sjokk når det gjelder passasjerfly. Og så videre, men ellers er vi full. Er dette gjenskapt fra originalen, eller? Ja, med visse modifikasjoner. Har du snakket om at du har fem striper? Ja, men jeg har fem. Jeg er kaptein og vel så det, som vi sier. Så. Vi filmet på Gardermoen, og jeg synes alle flyvere var forferdelig morsomt. Det var en grek av latter. Hvordan serien blir mottatt når den kommer på TV neste år eller i 2008, bekymrer ikke de tre komikerne med til sammen over 100 års erfaring. Ja, den har ikke blitt mottatt enda da, men det skal bli det. Det skal bli det. Nei, vi håper jo at det blir mottatt, i hvert fall, i første rekke. Så får vi se hvordan det blir mottatt etterpå. Det er vel også noe med at vi er litt eldre herrer, så vi er litt barka, kan du si. Så hvis det blir knusende dom, så blir ikke vi knust. Vi begynner ikke å grine. Men lysten til å få det til har jo fortsatt her i høy grad, så vi er veldig spente, fordi det er noe helt annet. Det er noe helt annet. For selv om manuset er skrevet av Trond Kirkvåg og Knut Lystad, skal serien bli noe helt annet enn KLM. Det er noe helt nytt i forhold til det vi har gjort før. Det er jo en slags fortsettelse. Men likevel er det avsluttende episode, men det er linjer vi prøver å følge. Gjennom hele tiden er det en slags følgetong, men det er først og fremst en komedie. Så, og drama. Og drama. Ja, drama. Komediedrama. Nytt show fra KLM er bare en av